Hei, da fortsetter vi med litt ord om ting vi har i huset, og hvordan vi uttaler dem på norsk. Vi får se. Her har vi en kost. Der var. Der ja, en kost. En kopp. En symaskin, såpe, til å vaske hender og sånne, tallerken, tannbørste, tannkrem, en veggklokke, eller bare klokke, vaskekum, trapp, telefon, her en tegning av et hus, tegning, her vekkeklokke, vindu, vugge til baby, seng til baby, WC, ytterdør, nå har en øse til suppe. Her har vi en lampe. En lenestol. En matboks. Her har vi en melkekartong. Og en MP3-spiller som spiller musikk. Her det en pappeske. Papir, ostehøvel, oppvaskmiddel til kopper og tallerken, mugge, pass når du skal reise til utlandet, PC, peis, hvis det kaldt inne i huset så kan vi tenne på i peisen, penger, penn, plastpose, pinnestol, er det bare stol det nok, piano, pensel til å male med, og pennal til penner og viskelær og blyant. Ja, det var mange ord. Lykke til!